Hei, og velkommen til Daniel. Simen, og i dag er det Dasenytt! Yay! Så endelig første Dasenytt med Blue Snowball. Det blir kult fremover nå, med Kim. Den offisielle Dasi-sangen, den har kommet ut. Så ta og sjekk den ut. Den er i beskrivelsen, så hvis du vil se den offisielle Dasi-sangen, så kan du gjøre det nå. Den er kul. Jeg lover dere, det kommer til å bli så glad. Kommer til å bli kul. Så dere burde glede til den sangen. Ja. Og andre nyheten, den er at vi snart når 500 abonnenter. Så hvis dere vet hva vi skal gjøre til 500 abonnenter-spesialen, så er det bare å skrive det nede i kommentarfeltet, ikke sant? Ja, det er det bare å gjøre. Nå kommer det enda mer gaming-videoer etter sommerferien. Jeg skal prøve å få nesten gaming-videoer hele uka. Nesten da. Vi skal få prøve. Men vi har akkurat stått nå, så klokka er nummer 7, så hvis vi ser litt trøtte ut, så er det bare derfor. Så ja, den mikrofonen her er jo veldig bra. Den kostet 650, så jeg anbefaler dere å kjøpe den mikken. Jeg tenker ikke at vi har så mye mer å si. Nå skal vi kåre ukens shoutout. Og ukens shoutout går til Marius Place! Yay! Så ta og sjekk ut Marius Place. Han er i beskrivelsen. Ja, han legger ut Minecraft-videoer. Han legger ut kanskje sånn Call of Duty noen ganger. Ja. Så ta og sjekk han ut. Da tenker jeg vi sier ha det, så gjerne del videoene dine. Gi den en like, kommenter. Har du ikke abonnert på Dan Simen, så kan du gjøre det nå og bli en del av det sammen. Så ha det!